Da skal vi snakke om hva et lukka system er for noe. Et lukka system det er et system der det ikke er energioverføring fra eller til omgivelsene. Nå jobber vi med kalorimetri, så vi tenker kun, når vi snakker om energi, tenker vi kun varme, termisk energi, altså varme. Og da kan vi tenke, hva er et lukka system hvis vi tenker på varmeoverføring? Jo, det er et system som er veldig godt isolert, da. Og i et lukka system, inni systemet kan det være forskjellige deler som har forskjellig temperatur. Og mellom de delene vil det bli utvekslet varme. Det vi sier er at det er ikke utvekslet varme mellom selve systemet og omgivelsene. Men vi skal altså jobbe med oppgaver hvor det skjer varmeoverføring innad i systemet. Og da er regelen at summen av varme tilført til delene i systemet er lik null. Det skriver jeg Q1 pluss Q2. Hvis det er to deler, hvis det er tre deler pluss Q3, fire deler pluss Q4, altså summen av varmen er lik null. Og den formen er litt annerledes enn den som er brukt i boka. Grunnen til at jeg har valgt en annen måte å skrive det på er at da holder vi oss til den måten å beregne varme på som vi har lært tidligere. Da har vi lært at varme, Q, det er C, varmekapasitet, gange temperaturforskjellen mellom den endelige tilstanden T2 og den opprinnelige tilstanden T1. Eller så har vi sett at vi kan bruke, noen ganger så bruker vi spesifikk varmekapasitet, da blir det C gange, altså liten C gange M gange T2 minus T1. Så da bruker vi den regelen, med den formen som jeg har her, i motsetning til den formen i boka, så kan vi bruke denne måten å regne varme på. Og da skal vi se på, det som skjer da, det er at Q-ene er positive hvis den delen som de gjelder, for eksempel Q1, som gjelder da del 1 i systemet, den er positiv. Hvis del 1 blir tilført varme, det betyr hvis den blir varmere. Så da ser vi umiddelbart på tegnene, hvis det er en Q som er positiv, så blir delen tilført varme. Hvis den er negativ, så mister delen varme. La oss se på eksempel side 208. Da. Her har vi et aluminiumsbeger. Og vi har en metallkloss, og vi skal sette metallklossen i aluminiumsbegeret. Og aluminiumsbegeret er fylt med vann. Så vi setter metallklossen inni her. Sånn. Og så skal vi se litt nøyere på det her. Vannet og begeret begynner med en temperatur på 18 grader, som er romtemperaturen. Og den klossen den har vært i ovnen og har en temperatur T2 som er 120 grader Celsius. Og så når det har ligget i vannet en lang stund, så antar vi at det er samme temperatur på begeret, vannet og metallklossen. Og den temperaturen blir målt, den kaller vi T3, og den blir målt til å være 20,8 grader. Celsius. Så legg merke til den formen jeg hadde i sted med T2 minus T1. Da var det T2 som var endelige tilstand. Her er det altså T3 som er den endelige tilstand. Og så begynner den opprinnelige tilstanden for begeret og vannet T1, i den opprinnelige tilstanden har den en temperatur T1. I den opprinnelige tilstanden til metallklossen så har den en temperatur T2. Hva mer er det vi vet? Vi vet at massen på begeret er 60 gram. Det kan vi skrive umiddelbart i kilo. Da må vi dele på 1000, og da får vi 0,06 kilogram. Vi har masse på vann. Kilogram er S-enheten for masse. Massen på vann er 150 gram, det skriver vi også om til kilo, det er altså 0,15 kilo.
Temperaturen kan vi beholde i grader celsius, for vi skal jobbe med forskjeller, altså differanser av temperatur. Og da er det greit å bruke grader celsius, for differansen blir både en differanse i grader celsius og en differanse i kelvin. Metallgjenstanden, kaller det Mg, har en masse på 150 gram, så det er altså også 0,15 kilo. Og da har vi vel egentlig nesten alt. Vi har en spesifikk varmekapasitet på vannet som er 4180 joule per kilogram kelvin. En spesifikk varmekapasitet på aluminium som er 900 joule per kilogram kelvin. Og så er oppgaven at vi skal regne ut, nå har jeg skrevet feil, C aluminium. Aluminium er ikke det metallet, aluminium er det begeret består av. Så det skriver jeg her under. C aluminium, 900 joule per kilogram kelvin. Og så er spørsmålet, hva er den spesifikke varmekapasiteten til metallet? Hva er Cm? På grunn av at T3 er 20,8 grader celsius, det er altså så vidt varmere enn romtemperaturen, så antar vi at det er tilnærmet ingen varmeoverføring fra systemet som består av beger, vann og metallkloss over til rommet. Men det er greit å presisere det når vi løser sånne oppgaver. Det er jo ikke åpenbart. Så vi kan også si at vi antar at systemet er isolert, for eksempel at det ligger isopor rundt begeret. Eller vi antar iallfall at det ikke er varmeoverføring til omgivelsene. Og da har vi den formelen vi brukte i sted, at summen av varmen til de forskjellige delene i systemet er null. Så jeg har tre deler i systemet. Det betyr at Q1 pluss Q2 pluss Q3 er null. Og da kan jeg si at Q1 for eksempel er varmen tilført til begeret. Og da bruker jeg den spesifikke varmekapasiteten til begeret, som er C aluminium, ganger det med massen på begeret, som er MB, og ganger det på temperaturendringa. Og temperaturendringa, det er den ender på en temperatur T3, og den har begynt på en temperatur T1. Så her er altså formelen for Q1. Så har jeg, det kan jeg regne ut, 900 ganger 0,06, altså 0,06, og ganger 20,0, 20,8 minus 18. Det gir en verdi på 150, hvis jeg bare bruker to gjeldende sifre. Og det her er en varme, så det er altså i joule. Så tar vi Q2. La oss si at det kan vi si at det er varmen som blir tilført til vannet. Så da må jeg bruke den spesifikke varmekapasiteten til vannet, vekta på vannet og temperaturendringa. Vannet ender på temperaturen T3, og den begynner på temperaturen T1. Så blir det altså 4180 for den spesifikke varmekapasiteten ganger 0,15 og ganger 20,8 minus 18. Og hvis jeg bare bruker to gjeldende sifre, så får jeg et svar på 1800 joule. Så har vi varmen som er tilført til metallklossen, og det er da Cm, som vi ikke kjenner, ganger M på metallklossen, Mg, og ganger temperaturforskjellen
og metanklossen. Da får vi en temperaturforskjell på, den ender på T3 og den begynner på T2. Så vi får altså Cm gange 0,15 gange T3 som er 20,8 minus T2 som er 120. 20,8 minus 120, vi ser at vi kommer til å få et negativt tall her. Og hvis vi bruker to gjeldende siffre, så får vi da et svar som er minus 15 gange Cm. Jeg bruker ikke noe enhet her, for vi har altså en variabel her. Så hvis jeg skriver formelen Q1 pluss Q2 pluss Q3 og erstatter med de tallene vi har funnet, så får vi altså 150 pluss 1800 minus 15 gange Cm. Det hele er lik null. Og det her er egentlig, vi kunne skrive Cm som en x, det er et ukjente. Vi har egentlig bare en helt alminnelig ligning her. 150 pluss 1800, det er 1950. Minus 15 ganger Cm er lik null. Hvis vi legger til 15 Cm på venstre, på begge sidene av denne her ligningen, så får vi bare 1950 igjen på venstre side, og på høyre side får vi 15 ganger Cm. Og hvis jeg nå deler begge sidene på 15, så her har jeg lagt til pluss 15 ganger Cm på begge sidene, og nå deler jeg på begge sidene med 15. Da får jeg, jeg bare bytter side på de forskjellige. Cm, da får jeg Cm på den ene siden, er lik på den andre siden 1950 delt på 15. Og det gir et svar da, Cm er lik 130. Og hva er enheten for spesifikk varmekapasitet? Det er S-enheten for spesifikk varmekapasitet. Det er joule per kilo kelvin. Så den spesifikke varmekapasiteten er 130 joule per kilo kelvin. Hvis jeg ser på den tabellen vi hadde tidligere, da hadde vi jern som hadde 449, og vi vet at aluminium er 900, så det er hverken jern eller aluminium. Det er et metall som varmes opp enda lettere enn det. Og så er faktisk neste spørsmål, hva slags metall kan det være? Og da har vi en tabell på side 207 som viser at bly har en spesifikk varmekapasitet på 130 joule per kilo kelvin. Så det her var altså en blyklump vi satte i vannet.